Hallo, hallo folkens, dette er Tiggsager og velkommen til en ny episode av Far Cry 4. Nå, dette her er vel kanskje 50 ganger jeg prøver å spille denne episoden. Og det er rett og slett fordi at jeg har litt grafikkproblemer. Jeg vet ikke om det er noe dere ser på opptaket, men spesielt den steinen her, den blinker som faen når jeg ser på den. Men når jeg ser på opptaket, så ser det ut at det går greit. Men jeg får jo en dårlig spilleopplevelse, så nå skal jeg ta seg kverke en kar som er her borte en plass. Så skal jeg se om jeg ikke kan få gjort noe med dette problemet. For det er helt sinnssykt irriterende. Så det skal være en kar på andre siden her også. Og han står der. Så prøver jeg å ta han. Nå får jeg bare håpe at det ikke blir noe crash med PC-en. For det har jeg også hatt litt problemer med. Da var vi ferdig med han. Sånn, da var vi ferdig med han. Sånn, da fikk jeg ordnet på det lille problemet. Så her var det overføringsgreia som slo litt feil. Men ser ut til å være ordnet nå, så får jeg bare håpe at også PC-en greier seg. Jeg prøver å avlede han litt, da. Her er det. Sånn. Altså, jeg har jo for så vidt spilt meg gjennom dette her også. Men det var når jeg kom på toppen her et eller annet sted. Der PC-en krasjet. Altså, alt gikk rett og slett i svart. Så vi får håpe vi slipper det problemet nå. Så, ok. Der har vi to karer. Jeg må skyte denne, altså. Ja, det var sånn det ble. Det rørte litt i pleggen at det var fordi jeg fikk en mail, og det får jeg også inn på telefonen, så nå skal jeg sette den på lydløs, sånn at ikke det forstyrrer opptaket. Se, sånn, da var det gjort. Vi fikk jo tatt den fyren her. Så fikk vi litt mer ammo, det er bra. Så vi kan i hvert fall ta så oransje ikke han, jeg gidder ikke. Så fikk vi litt penger, det er bra. Gikk jeg veldig feil nå, eller? Tror ikke det. Får bare satse på at det går riktig nå. Se, det dyret her kan vi flå.
Det som litt nytt med... Ja, nettopp. Det det jeg skulle til å si. Så hold inn i E, greit. Hold inn i 2-3 eller Q for å få åpne hjulet, greit. Jep. Nå kan det man... Det kjøttet man får ut av dyret nå, da. Drepe fiender. Eksempelet på dette får det jo snart skje. Så da tar vi den. Ja, det er nasty greier, altså. Aldri. For du ser at nå er det jo et par vakter her, ikke sant? Så da gjør vi sånn, tar fem åpen hjulet. Så tar jeg frem litt lokkemat. Så kaster vi det ned der. Så nå kommer det trådyr og dreper dem. Og bjørner er jo så kjent sterke dyr. Alle, det gjorde den ikke, nei. Så det var greit. Så kan jeg hoppe ned her, da? Ja, det gikk. Det gikk helt fint. Så da kan vi gå bort til en bjørn her og flå den også. Nå hørte jeg på lyden min i headsetet, altså. Den var i ferd med å klikke litt på maskinen her. Men det greide seg. Så får jeg håpe at den gjør det resten også. Det er litt sånn smålegge her, merker jeg. Det er litt dumt. Litt småhaking. Og det ser jeg også på opptaket at også er et lite problem. Så er det mulig jeg må sette opp frames litt. Og jeg ser også at... programmet bruker varsler om høy prosessorforbruk, så det er mulig jeg må fikse litt på det i innstillingene på opptaksprogrammet mitt. Sånn at jeg ikke revkjører hele prosessoren. Og det kan også være grunn til at jeg får det kappet ut. Men vi får se. Se, det er ikke smart om jeg går rett inn der. Burde finne en eller annen høyde der, ja. Se. Ned kvaliteten på opptaket litt grann. Men det er ikke noe jeg får gjort noe med akkurat nå. Skal vi se. Ja. Se hvordan var dette her igjen nå. Faen. Der ja. Fordi det er, nå kan jeg merke da hvor fienden er. Og da, jo flere jeg finner, jo flere ser jeg til enhver tid. Så kan jeg zoome inn litt og sånne ting da. Det som også er da, er at jeg kan ta oss og skyte på det buret der. Det gjør at den katta der går ut av buret sitt. Og da vil angripe disse folka. Helt til den selv blir skutt. Så her har vi han der også. Er det ikke fler? Var det bare dem kanskje? I guess. Greit, da starter vi showet.
Føl deg fri, drev som om du kan. Ja, men faen av hvor treffer de meg nå? Hvor er pussekatten? Blir drept den allerede, eller? Der. Så fikk jeg headshot på den også, så det var jo bra. Og da tar vi han også. Prøv å få headshot på han også, så får jeg litt ekstra poeng for det. Ja, det gikk ikke. Men vi tok jo noe annet, så det spiller ikke noe rolle. Men jeg synes de drepte den katten litt for fort, altså. Det var ikke noe stor backup i den katten. Så må vi nesten ha litt greie fra han. Så vi fikk grønnatt også, det er nice. Selv om jeg aldri bruker det i spill, men det er fremdeles nice. Er det noen steder jeg kan utforske her nå, forresten? Kan jeg? Ja, det kan jeg ta. Jaha. Ja, vi skal ikke opp der. Yes, det er garantert. Skal vi gjennom her, tenker jeg. Kan vi ta oss og løpe litt. Are you busy? You don't mind me calling, do you? Fantastic. You really are an excellent listener. Look, no hard feelings about the crab rangoon. I know it's not to everyone's taste. But you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence. Or was it his family in the queue? Regardless, next time I can promise you a better spread. It's the last time I'm kidnapping a fucking TV celebrity chef. Igjen, folkens, jeg beklager veldig at det hakker veldig opptak her. På når jeg gamer så er det så å si lagfritt, men det er mulig at det programmet jeg bruker veldig mye prosessoren. Og det er sterkt beklagelig. Ja, nå skader jeg den. Jeg prøvde liksom å flå, men ja, det driter. Men dette er et problem som jeg skal prøve å få ordnet opp i neste episode. Nesten så jeg går i bakken. Se sånn... Ajaj heter jeg det. Ok. Jeg skal bruke tauet. Da bruker vi tau. Ok. Ok, fuck da, jeg gidder ikke å bry meg.
Jeg tror vi skal avslutte episoden her, folkens. Fordi jeg må få ordnet dette problemet med med programmet. Så tusen takk for at dere så på her i hvert fall. Ikke glem å trykke på like, og ikke glem å abonner. Og så ses igjen i neste og en litt bedre episode av Far Cry 4. Ha det bra.